Her er et tips til hvordan du kan gjøre scratchspillet ditt om, sånn at du kan spille det på nettsider. Og det går ut på at du gjør det om til flashformat. Det flashformatet som brukes på nettsider heter Shockwave Flash. Og det forkortes da SWF. Og på nettsiden til en som kaller seg for June Beetle, så kan du finne en sånn sak som konverterer Scratch til SWF, altså til Flash. Da kan du enten laste ned den her greia for å konvertere, eller du kan konvertere spillet ditt online. Så hvis du velger online converter der, så får du opp det her. Og hvis ikke det kommer opp, så må du trykke på en kobling her, og så tillate at Flash kjører på den nettsiden som, for at det her skal vises, det her som står i firkanten her nede. Så kan du velge hvor stor den animasjonen din skal være, ved å skrive det inn her. Men det kan være lurt å la det der stå. Hvis du har tegnet med vektorgrafikk i spillet ditt, så vil ikke det ha så mye å si. Men hvis du har tegnet med punktgrafikk, så kan det ha en del å si. At størrelsen ikke blir for stor hvis du tar tegnet med punktgrafikk. Men vi lar bare det her stå. Så kan vi velge forskjellige ting i den lista her. Jeg vil anbefale at du trykker på full screen. Hvis du må ha flagget fremme for å starte spillet, så må du trykke på Show Green Flag. Start in Turbo Mode. Det er ikke så nøye. Start automatisk. Automatically Start må du ha. Show as Editor, det skal vi ikke ha. Hvis spillet ditt ikke bruker mus, at du bruker bare tastatur, så kan det være en fordel å skjule musa. Men i det her Flappy Bird-spillet mitt, så vil jeg at musa skal kunne vises, musepeker. Så det lar jeg stå sånn. Så tar jeg og åpner den scratch-fila der det ferdige spillet er. Og det heter, nå tror jeg det var Flapper U405. Så åpner jeg det, så ser du at navnet står her. Når du har gjort det, så trykker du på Convert to SVF. SVF, så ser du at det står ingenting her. Og da må du skrive inn navnet. Flapper 9910. Men det er ikke nok bare å skrive navnet, du må også skrive punktum SWF. For at maskinen skal forstå, datamaskinen du lagrer det på, skal forstå at det her er en flashfil. Så trykk du bare lagre. Og da er vi klar til å gå videre for å prøve å få lagt det her ut på en nettside.